Hender det at du tenker på hva som kan skje dersom uvedkommende får tak i alt innhold på mobiltelefonen din? Hvis du synes dette litt skummelt, så følg med nå. Hei og velkommen til mobiltipset. I disse skumle virus- og datainnbruddstider så bør vi tenke på sikkerhet også på våre mobiler. For de inneholder ofte like mye sensitive data som PC-en din. Det finnes mange gode sikkerhetsprogrammer for mobilen, men i dag så skal vi snakke om kryptering av mobiltelefonen. Det fine med iPhone er at den alltid er kryptert. Det betyr at innholdet på telefonen din gjøres helt uleselig dersom du ikke har krypteringsnøkkelen. Dette er en mulighet også på Android-telefoner, men da må du aktivere krypteringen selv. Du går inn på innstillinger, går til låseskjerm og sikkerhet, velger andre sikkerhetsinnstillinger og krypter enhet. Vær oppmerksom på at du nå må taste inn et passord hver gang du starter telefonen på nytt, men til gjengjeld så er også da innholdet på telefonen din veldig godt sikret. Takk for at du så på. Likte du tipset og har lyst til å se flere videoer, så abonner på vår YouTube-kanal. Vi ses i en annen video.